Og her sitter Ronald Rindestu fra Senja. Moromann og det hele. Formann i Troms Senterparti. Stadig regner med. Hvordan det, Ronald? Mye av humoren i Norge dreier seg vel nettopp om Senterpartiet, skjønner jeg. Ja. Og det jo et godt parti. Ja, det jo det, ja. Men det hendes jo at humoren flytter seg både opp og ned. Og jeg hadde tenkt å flytte den litt oppover. Det var jo slik at i gamle dager, når man var på feske, så samlet det mye folk. Og denne historien, hun er da fra Svolvær. Og det var landliga, og kallene de prøvde å skaffe seg den underholdningen som de kunne få. Og noen gikk på Frelsesarmé-møter, og andre gikk på Havly og kjøpte seg vaffelkaka. Og en stor, svær senjeværing hadde villet seg inn på et møte der nybakte mødre fikk instruksjoner av helsesøster om hvordan amming skulle foregå og hvor nyttig det var. Og alle aspekter ved amming ble da presentert fra talerstolen. Og til slutt så ble det sagt at man skulle amme ungene lenge og vel i det første leveåret, for da ville man bli stor og svær senere i livet. Men da klarte ikke senjaværingen seg lenger, og røyste han seg opp, og så sa han det at se på meg, jeg er ikke akkurat noe smågutt, men jeg hadde ikke brøstvorta innenfor mine lepper før jeg ble forlovet.